Lørdag 10. mai, og Jarlsberg var arrangør av V75-løpene denne dagen. Vi fikk en omsetning til slutt som nesten passerte 13 millioner, 12 944 887 kroner. Og det innledde med en stor overraskelse. 13. valget, nummer 2 Søyset-Kaiser, Ole-Johan Østre, tar sin første seier som travtrener. Holder unna til slutt, det kommer hester ut i banen, men de kommer ikke fort nok. Og Søyset-Kaiser holder farten sin hele veien inn til mål. 13. valget gjør at utgangsverdien er på 379 kroner. Så fikk vi en veldig god vinner i form av favoritten nummer 4, Viva La Diva Rick, som overtok teten ut av den andre svingen. Rykker unna på oppløpet og vinner helenkelt for sin trener Frode Hamre. 793 kroner stiger verdien til. Geir Flåten har hatt en helt fantastisk uke. Fikk teten med nummer 2 Føynlandkongen, og de prøver ute i banen å nærme seg. De gjør kanskje det litt, men ikke nok, for tredje valget, nummer 2 Føynlandkongen, den tar seg av den tredje avdelingen. Vinner kontrollert for Geir Flåten. 2881 kroner er verdien etter tre avdelinger. I'm the answer. Skoles for første gang, tok imot hestene og fikk teten. Vinner enkel for Lars-Hanvar Kolle. Femte valget gjør at verdien stiger til 18449 kroner. Dagens eneste vinner som kom bakfra, det var fjerde par utvendig. Kastet loss inn mot den siste svingen, kom seg litt ned i ryggen på TTS Urban Barsk på oppløpet. Inn mot mål så er det enkelt for Lars-Hanvar Kolle igjen, som vinner med andre valget Rafolo. Og sørger for at verdien stiger til nesten 58000. Nummer 2 Obi, en av Derby-favorittene i år, vinner veldig, veldig enkelt for Gunnar Austevoll. Krefter på lager og jogger inn til sikker seier. 69523 kroner er verdien før den siste avdelingen, og der fikk vi nok en favoritt. Nummer 2 Red Eddie overtok teten etter ca. 500 kjørte meter, og siden ble det spill mot ett mål, kun folkehesten Osceola. Følte sånn noenlunde med, holdt farten til nummer 2 Red Eddie, men den lå flere lengder foran og hadde ikke sjanse til å hente igjen den. Sikker seier for favoritten i finalen. Og da fikk vi denne V75-rekka. To Søyset-Kaiser, 4 Viva La Diva Rick, 2 Føynlandkongen, 1 I'm the Answer, 6 Rafolo, 2 Obi og 2 Ready Eddie. 7 retter i en utbetaling på 75.916 kroner, 6 retter 231, 5 retter 19 kroner.